Vi har cirka 150 kilo last oppi denne da. Og så med en god bratte bakke her vi skal opp. Asterix 1 og Asterix 2 er faktisk mer stødige enn denne. På grunn av når du vrir hjulet inn sånn, så blir han smalere, så han høyere tyngdepunkt. Så det kan være fordel å bruke Asterix 1 og Asterix 2. Og så ned igjen. Og da må du prøve å bremse.